Hei, velkommen til sommertrening. Mitt navn er Kristoffer Tverholm, og jeg kjører quad. Og i dag skal vi ha en trening. Vi skal ha en oppvarming og en hoveddel. Og vi skal kjøre 6 øvelser i hoveddelen, der vi har 4 sett og 10 repetisjoner på hver øvelse. Så det kommer til å bli en bra trening for alle, tenker jeg. Velkommen tilbake. Nå er det hoveddelen som står på programmet. Her skal vi ha 6 øvelser. Disse er burpees, benhev, push-ups, rotasjon, hoppende utfall eller vanlig utfall, og så rygghev til slutt. Og her skal vi kjøre 4 sett og 10 repetisjoner på hver øvelse. Så det blir en knallhard økt, tenker jeg.
Bra trening alle sammen. Det var en bra økt og tung økt. Så håper jeg dere slitne som meg. Så får dere stå på videre og trene hardt mot konkurransene når de starter, så tenker jeg det blir en bra sesong for alle mot slutten av året.